Dette er HP Elite Presenter Mouse, en liten dings som både er praktisk og nyttig for deg som er på farten, og som har en hemmelig twist som du snart skal få se. Så følg med. Hei, Alexander her fra AGS. I denne videoen skal du få se nærmere på HP Elite Presenter Mouse. Dette er en nyttig liten sak fra HP som lover å være to ting på en gang. Det høres smart ut, så la oss komme i gang med å få pakket den opp og se nærmere på om den holder det den lover. Her helt i toppen i esken finner du HP Elite Presenter Mouse. I hånden føles den akkurat som en litt stor utgave av en Apple TV fjernkontroll. Den er lett å holde i, men har allikevel nok tyngde til at du får kvalitetsfølelse. I esken får du også med et flott frutteral som du kan oppbevare HP Presenter Mouse og for eksempel ha i PC-baggen. Praktisk og kjekt å ha. Her finner du også ladekabel som du kan bruke til å lade enheten, og en praktisk og enkel bruksanvisning som enkelt forklarer hvordan du skal bruke den. Her på overflaten finner du kontrollknappene som minner veldig om Apple TV-fjernkontrollen, og brukes til å styre for eksempel PowerPoint-prestasjoner som du kan se senere i videoen. På tuppen har du en av- og på-knapp og en connect-knapp for å koble enheten til PC med blåtann. Her på siden finner du en mini-USB-inngang for å lade enheten. Så nå lurer du sikkert på, ok, hva er twisten? Hva er så smart? Hvordan kan det være to ting på en gang? Vel, sjekk ut dette. 1, 2, 3. Så du det? Helt magisk, så har du plutselig en mus. Smart, ikke sant? Vi tar det en gang til, andre veien. 3, 2, 1. Tøft, ikke sant? HP Elite Presenter Mouse kan både være presentasjonskontroll og PC-mus på en gang. La oss se om vi ikke kan koble den opp på PC-en og teste den ut. HP Presenter Mouse kobler du enkelt til via blåtann. Du velger bare blåtann her oppe på menyen som du finner i innstillingene for Windows 10. Deretter klikker du på at du ønsker å legge til en blåtannenhet til. Velg mus og tastaturvalget her. Så trykker du på connect-knappen på HP Elite Presenter Mouse og venter til du får opp enheten her i Windows. Klikk, og så er du klar til å prøve den ut på PC-en din. HP Elite Presenter Mouse fungerer akkurat som en vanlig mus. Du har en høyre og venstre musknapp som fungerer fint, og et touchbasert felt på midten med scrollefunksjon dersom du liker å bruke det. Skal jeg være litt negativ, synes jeg kanskje den er litt skarp i kantene, og kanskje føles litt liten i hånden når du bruker den. Men jeg tror heller ikke at det er meningen at HP Elite Presenter Mouse skal erstatte en high-end PC-mus. Den skal gi deg en bedre og mer praktisk opplevelse på en bærbar PC med touchflate når du er på farten. Jeg tenker at HP Elite Presenter Mouse er best som kamerat i PC-veska når du er på tur, ute på i kundemøte, eller når du ikke ønsker å drasse med en vanlig mus på møte. Og så har du den praktiske presentasjonsfunksjonen som gjør at du kun trenger å ta med deg en device på møte. Apropos presentasjon, la oss se hva den er god for i PowerPoint. Før du setter i gang og bruker HP Elite Presenter Mouse i presentasjonsmodus, anbefaler jeg at du klikker deg inn på HPs nettsider og laster ned og installerer programvaren som HP har laget for den. Den fungerer fint uten, men du får en flott funksjon som du skal få se senere i videoen dersom du har den installert. I presentasjonsmodus fungerer HP Elite Presenter Mouse fint og er intuitiv å bruke. Du skifter enkelt lysbilder og slides i PowerPoint med pilknappene som du finner til høyre og på venstre side på fjernkontrollen, slik som dette. Med den nederste knappen kan du starte og avslutte presentasjonen ved å gå inn eller ut av presentasjonsmodus i PowerPoint. Den øverste knappen aktiverer laserpeker, slik at du kan peke rundt på skjermen med en tøff laser som du kun får dersom du har installert programvaren fra HP. Knappen i midten bruker du til å navigere cursoren rundt på skjermen. HP Elite Presenter Mouse fungerer fint på ca. 9 meters avstand, som er kjekt å huske på når du skal presentere med den. Batterilevetiden på Presenter Mouse er hele 2 måneder, og det tar mindre enn 2 timer å hurtiglade den slik at du har den klar til bruk. Du lader HP Presenter Mouse enkelt ved å koble den til PC-en med USB-kabelen, slik som dette. Husk også det praktiske etuiet som du kan bruke til å hindre støv og smuss når du legger den i skuffen, eller i PC-veska når du er på farten. HP Elite Presenter Mouse er perfekt for deg som presenterer, bruker PowerPoint og som vil dra rundt med så lite utstyr som mulig i PC-veska. Erstatter den en high-end mus? Nei, det tror jeg ikke du kan forvente deg. Men er du en av dem som har ventet lenge på en praktisk 2-til-1-løsning skal dukke opp på musmatten din, så er HP Elite Presenter Mouse perfekt for deg. Så, hva synes du? Kunne du tenke deg en PC-mus med en twist?
Det var alt vi hadde for denne gang. Takk for at du så på. Likte du videoen og vil se flere videoer fra oss? Abonner gjerne på YouTube-kanalen vår, eller følg bloggen vår. Vi kommer med nyheter og triks hver eneste uke. Vi ses i en annen video. Thank you.